Feminist på stund nummer 16. Fyrra Petrus brev kapitel 3. Jeg gjev god og i høyla i åresøgnen, Nytestamenten kvinnen, en rollefyrmynd. Det er ikke Deborah, det er ikke Esther, det er ikke Jael, det er så søren spreller mykje Jezebel. Men det er Sara. Henne som vi tog fram i feminismestund nummer 3-4 her aloi. Sara. Hon som gjør det mannen sinne mæt, var lojen inn i kjalten hon, kallet han harra og hjersta sinne, og så videre. 4 Petrus 3 fra vers 8. Sommerløys tid ekta konur, veri jo i undergivne fyrir egnu ekta månen tykkara, at nekrir lui ikkje åren tar òsne mea utan åre, vera vunner vi etferine tjekta konnen. Medan tar skåa tykkara kursko etfer, samkopla vi ötta. Kvars prujing let hana øyvira handa utvortis prujing, av at flatta hårre, og av at veri gudle, eller av uileting skarsta klei. Men let henne, til seg prøyingene, vera hin dulte med vår hjertans, ta fjalta menneska og hjertanen. Det som ongen ser, det som bare god ser. Let det vera til en prøying, til som vil kallast godelig. En dulte med vår hjertans, og i tog som ikke forgångeligt, sier du, det som evigt, det som andligt, ikke forgångeligt, ikke tøymeligt, ikke klæger og luktelse og dingle-dangle øyrene og dingle-dingle og amuletter og ditten og datten og ditten og datten, ditten og datten og ditten, datten, ditten, datten. Som det der professioneller og i. Koner er slett ikke antallet her. Jeg røver ikke engang det som kallar seg antallet her. Er det nær namen til å være antallet her? Det skal ikke akta Guds ord til at det øyneste av 8 pette. Og i tog som ikke forgånger litt, ja, enn ta prøyingen av øynen eimjukon og stidlun anda. Til testen der skulle prøya seg vi øynen eimjukon og stidlun anda. Der skulle ikke brøle opp, ikke være troskar og harmaltar, lukka som skøtjan og åretøkken kapitel 6. Åretøkken 6 tutjo. Hun er trosk og harmalt, skøtjan. Hun brølar. En ta prøyingen av en eimjukon og stidlun anda, som er i eksjøn Guds av miklun vire. Der stidl og fitt og gau og gamle ommenar i fargen, som stod vid grytenar, og gjør det mæt, og tante sunne mannen, og alte opp, ordentlig bød, stidlar, luttnar for sunne mannen. Der gjør det godstjenest, og i køtjen, og i heimen, til et avmetligt vire. Nei, det tog man da slett ikke til. Det skulle ha tenk. Det skulle stille opp. Hvis er heksen her. Jeg velger der ikke. Ikke øyne av dem. Der kunne alle fære til hus. Vers 5. Tøy etter hesun hottarlei, altså å henta hot, og henne gamle tøy, henne er høylav og kvinner, øysene, som lite var god,
prydde seg sjálvar. Der heila og kvinner i Gamla testamentet som lite og god, der prydde seg sjálvar på enda måten. Og en eimjukun og stillun anda. Ja. Prydde seg sjálvar, ja. Verandi og undergivne, sagst du. Verandi og undergivne, ta hongur saman við han stilla eimjuka andan. Verandi og undergivne, han snakkar heilige kvinner. Han tåsar, Peter djever et halt lengt stikki her til hvordan kristne kvinner skulle være. Skulle det være mega super og et eller annet? Fraktofime og renna og stille opp. Og være løyere her og løyere her og pastorer og stjårer og alt mulig. Blekka bøtten i stålen. Orne over mannen. Det er ikke godlige koner. Det er djevelfylte hekser. Det er ikke bare min mening. Det er hva det er. Prydde seg selv var verandi og i undergivne. I for ekne ekta mannen søgn. Enta som Sara. Lydde Abraham, lydde til å si akta i. Sara akta i Abraham. Hon var en høylaug kvinna. Hon var tidsin fram. Hon var tidsin fram som en rollefyrmynd. Ikke Deborah. Han den her dømara konan i dømara bøy som fyr. Hon var ikke tidsin fram. Vi vet at det skulle alla være som Deborah. Ordelig herra kvinner. Nå, det skulle være stytlar, undergivnar og akta tykkara menn. Så er det godligar, så er det høylagar. Sara var en høylag kvinna. Så er det høylagar. Vil det være høylagar? Vil det være godligar? Vil det toknas gode? Les 4 Peter 3. Les da kvarskvöld. Tun teis. Tun rest sokka teis du erst. Les 4 Peter 3, 8-6. Kvarskvöld ordentlig for å sova. I 6 år, 6 år, kanskje være du til et ordentlig folk. En ta som Sara lydde Abraham, kallande han Herra. Hvorst du hva han kallar han Herra? Og i sin hjärsta. Hon sier i sin hjärsta, her i første Mosebok, hon sier i sin hjärsta, man er for å ha en list eller en njøting, det var tra, det var gynt, altså, min herre virrande gammal, min herre, my lord, det her hun kallar han herre. Altså hun kallar han herre, hun mette han som sin høtt. Hun vil røst for det. Hvers døtur tid jo, så langt som tid gjør vel, og er ikke rattar for nekkar rastlo. Tid ressokkar i fargjene det. Tid det var nekva spola av dukun. Jeg har nokka gjøre ved å spola lorst av dukun. Det er fotlar skrepo. Det er renne skrepo av dukun. Det er fular og frekkar ljótar. Jeg har ikke år for det. Godligar er det så alldøyles ikke. Og ser man nekra rastavne og et eller annet rastavne for kvinner og i landen så er det 20 årene så er det at avvirka kvinnerna borstur fra tog godliga som Guds år sier til å gjøre det til nekka som Guds år ikke sier det skulle være. Jeg vil ikke si øyna koner av stevnu. Og i fargen, så er det 20 år, som vil lære koner å være godligere etter Guds år. Til at det skulle være undergivner, akta sånne menn,
eimjukar, stillar, heimagengande, så som føreska konan var for 30 år siden. Hon var godelig. Hon er blevet spilt. Tyverre finner du ikke et einasta ordentlig konefolk. Og i fargen med det, ikke et. Tyverre. Det er alle resokker. Det er alle spilter. Tojaranden i skålar inn, enda inn i møgnjøtene. Og prætika du Guds år rætt, så vil hilde være svekur. Du vil hilde være svekur. Nei. Guds år hever en rætt. Og han som er flott mørkene, det er ikke god. Det er godur hesa heims, som er Satan. Han har flott mørkene i heimen. Og møgnøtene er ferdig at noen. Møgnøtene har fyllt hånden bort fra Guds åre. Altså. Og så kan du spørre, altså, hvor slags du hatt det sånn, hvor taler du hatt det sånn, jeg halte det ikke så herlig til. Det tror ikke så herlig til. Og at det er viktig, Guds ord gjør nekkbordshusen her. Vi leser her i 4 grunn 14 at om nekkar helst vil være antlian, eller en profet i røver, altså, hva kvært, så skal du virkjenne at heter bøyen til herren, og koner skulle tie. Det er det første treit, altså. Han som ikke kan virkjenne hatt det som bøyen til herren, han kvar ikke antlier, eller profeter. Snart ikke så om det ikke er antlig høyt. Det trykker ikke engang Guds året. Gjev meg kraft. Er det antlig høyt? Er det kristelig høyt? Absolutt ikke. Jeg har aldri avfram at trykke ødelen Guds året, og prætika det akkurat som det er skriva. Akkurat, hverst morla menne, God vil alltid rett i ødelen som han sier. Jeg vil hver samfunnet er for. Jeg vil hver måneden, hvordan lengt hun reker. Jeg stande ui Guds året. Jeg vil ete det. Chop hadde jeg av at det er en kolsvars satanisk liknande av feminismen kjøttet kun. Hun skriger opp på helvete. Tvøydjan ut ur møgnøten, tvøydjan henne ut ur møgnøten, altså feminismena. Og setter koner på plass. En kone som er feminister er fotlig satan. Det må ikke slippe å være. Så vil folk si at det er fotler satan. Til føler at de føler med seg opp i heiligen. Det er gavast. Det er sannløgjen som er opp i heilig. Det er at de stand i liknende, og det orsker ikke å høre sannløgjen. Det er bare tog. Jeg vet. Men Guds ord har en rett, og jeg vil tale Guds ord for det kun. Og jeg ødelig ser innsløgn her. Gjør så vel.